Slutt med klimahysteri. Det er ikke noe krise. Kjent kommentar som du sikkert har hørt før. Det er jo ikke så farlig, er det det? Jo, det er det. I Norge så kan det bli opp til 5 grader varmere mot slutten av århundret, hvis ikke verden får kutta kraftig i klimagassutslippene. De siste årene har vi sett snøfattige vintre, tørkesomre og kraftige regnskyll. Og forskningen sier at det vil bli enda mer ekstremvær i et varmere klima. For oss som elsker å gå på ski, så er det trist at snøen forsvinner i lavlandet, men det er ikke krise for samfunnet. Det vi derimot må forberede oss på, er blant annet at det blir vanskelig å dyrke mat på grunn av kraftigere regnvær og lengre tørkeperioder. I tillegg vil vi få mer flom og flere jordskred, som vil føre til store ødeleggelser både i byen og på landet. Vi må både kutte utslipp og tilpasse oss et endret klima. Men med den kunnskapen og de ressursene vi har, så er det absolutt mulig, bare viljen er der. Så jo, det er en krise, men vi kan løse den.